Er dere klare for litt Star Wars? Let's go, boys! Håper jeg vinner i dag, da. For i det siste så har jeg tapt en del. Men det er ikke min feil, det er bare fordi teammatesene mine suger! Oi, satan. Luke Skywalker, we meet again! Har du prøvd å hive meg av mappen, ja? Kan jeg få lov til å... Åh, fy faen. Seriøst, er du en Jedi på mappen her? Alle bare hiver deg av. Ok, General Grievous, du er fire armer. Så bruk deg til nytte, yo bitch! Oi, jeg drap en fyr, nice. Get over here, Chewbacca! Åh, ja da, get wrecked, bitch! Kom her, bitch. I'm a fucking crab! Nå er det, din jævel. Åh, ja da, teamwork, bitch. Hvem er vi her, da? General Kenobi! Vent litt. Han prøver å stikke av. Du dropper meg kanskje i filmen, Obi-Wan. Men i dag skal jeg misbruke deg med alle hendene mine. Yo, bitch! Au. Ja, Luke, så kommer du fuckings bak meg og misbruker meg, ja. Forever lonely boy, ja. Bra bruker navn din. Tiss. Stillingen er 30-30. Jeg har en god følelse, ok? Se nå. Au. Selvfølgelig så kommer du og legger. Hjep! Kan jeg bruke greia med? Die, bitch! Hva faen du ville Chewbacca, din jævla hårte faen? Når jeg endelig har Anakin, så kommer Chewbacca bak og bare... Chewbacca! Ja? Faen altså, så kommer du, keiseren, og stjeler killene mine. Seriøst, kan jeg få et kill? Må folk stjeler killene mine? Hva er vi her da? Han Solo, meet again! Faen, Bosk, så kommer du fucking til en saur og stjeler killene mine. Ja? Get over here! Oi, ja da. Ok, kanskje jeg døde, men vi drar par solo, ok? Det altså betyr noe. Regelen er, så lenge du greier å drepe han solo, så er alt ok. You thought I was a robot? No! I'm a fucking crab! Der er den jævla hårte apen, ja. Ikke faen! Get wrecked, bitch! Skywalker, bitch! Ja? Du kan ikke stoppe meg, I'm a fucking crab! Ok, sjå nå, så hopper jeg opp her, og bare... Han er min. Hvem er vi her da? Du er, bitch! Halla! Og snur meg, og bam, bam! I'm unstoppable, bitch. Kom her, din jævel. Der er han og drapper den jævla hårte bamsen. I'm a crab! Kom her, din gnom. Bare stikke av. Kom igjen! Kanskje fighter, da? Åja, du skal bort til bamsen din og få hjelp. Ok, se nå. Så bare går vi bak her. Og så bare... CRAB! Ok, keiseren. Teamwork. Hva faen da? Kan jeg gjøre attacken min? Der ja. Ok, han døde. Nice. Døde Yoda? Nice. Hva er vi her da? Nå er vi noen gutter. Du har ikke sjans! Med mine fire hender så skal jeg misbruke luren din, Anakin. Du vet hva det sier. Jo flere hender, jo flere... ...masturberer, da. Hallo? Au, au, au! Skal jeg se nå, så bare... I'm a crab!
Thrust, du kan ikke ta meg når jeg er en krabbe, ok? Faen, det er Ray. Star Wars lesbe, kom her! Kom her! Ok, da er vi Han Solo. Se nå, skal vi ganke denne boys. Han ser ikke vi komme. Og så stjal du killet mitt. Ja, vi vant. Easy game. High five, folks!